har ikke sovet i natt. Kjære, sov litt her, Karl. Ja, jeg får aldri sove på tog. Da. Bare lukk øynene. Ikke bry deg om oss. Du må gjerne legge føttene dine her hvis du vil. Skal vi? Det går bra, altså. Nei, det går bra. Det går fint. Ellers takk. Hvis vi flytter oss over på denne siden alle sammen, så... Du trenger ikke det. Det går fint. Det er ikke nødvendig... Nå kan du virkelig strekke deg. Men ikke vær genert nå, hva? Bare strekk deg ut. Nei, jeg får ikke sove likevel, så det... Nei, ikke vær genert. Du, hvor langt skal du egentlig? Skal til Oslo. Ja, men det er jo over 3 timer dit. Men vi skal nok vekke deg i god tid. Nå er jo hele setet ditt. Vi har jo flyttet oss for din skyld. Takk, det går fint da. Det går fint. Takk. Takk. Takk skal du ha. Prøv å sove nå. Det er ikke så farlig, ja. Dette er jo mye bedre, ikke sant? Ja, for nå kan du jo virkelig strekke deg. Nei, men sov da, for faen. Bli bare liggende. Nei, men det generer ikke oss det spor. Det er jo ingen skam å være trett. Nei, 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 nei. La meg. Hva? Slutt! Forsøk ikke å snakke hele tiden. Men du må ikke føle deg forpliktet til å konversere med oss. Jeg får et krampe i hendene her. Jeg klarer ikke å holde han lenger.
Jeg klarer ikke å holde han lenger. Er det ikke bedre om vi setter oss på han? Fint. Kjære deg, vær noe litt rolig da. Slapp av. Thank you.